Se! Deilig! Her er sjøk! Ja! Tok midt ut i her, fy faen! Sandhjøla lever som faen! Ah! Deilig! Eker du har grunnt? Eker du har grunnt, ja. Og bare høyve, fortsatt. Jeg var ikke så stor. Ah, til! Treff, faen! Gjerne! Treff, ass! Fy faen, lusa. Jævla dumt med mottaker, ser du. Ja? Her. Nice. Hulaks. Hulaks. Kjapp mål her nå, så skal jeg sette den her. Ja. Har du et målbånd på her? Herren er viktig. Jævla viktig. Ah, se hvem den! Deilig! Gratis. Takk. Jeg rymmer litt fra siden. Elva er 11,5 grad. Fy faen, det kjennes som 5, ass. Ja. Det stikker på fingrene. Så ringer du, vet du. Yes, gratis. Takk.